nå er vi på vei til Marit. Klokka er bortimot 8:30, og vi skal ha en ferge som går over hvor går den ferge hen, Rolf? Den går til Skjervøy. Ja, ferge som går til Skjervøy. Storstein. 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 Ja. Marit bor her borte ved et sted som heter Rotsund, men vi skal gjennom noen tunneler, og så skal vi inn på E6. Da skal vi nedover E6 et stykke, i stedet for forrige gang da vi kjørte til Alta, da kjørte vi til venstre. Nå skal vi altså ned til høyre, og da er det et stykke så langt ifra der vi kom inn på E6. Vi skal sydover i stedet for nordover. Ja, vi skal sydover i stedet for nordover, ja. Ja, hos Marit er vi da bedt til lunsj og noe godt. Og så er vi bedt til middag. Og vi må se hva det kan bli til, for vi skal hjem i en ferge som går tilbake klokka 16:30. Nå skal vi hjem og grille. Da skal vi hjem og grille i haven. Nå ser jeg hva er råd. Der kan du se. Du får tak i det. Ja. Der kan du se hvor fort den kommer ut her. Her har vi regn i veien da. Det har vi da nesten hele veien rundt og langs strand og rundt omkring. Masse regn. Fikk du tak i de to? Ja, det er morgenstemning. Er det kaldere i fjellene her ute? Snedekte fjeller. Det er ikke få tusen som drømmer om dette. Det er regn. Jeg kan plutselig løpe mot mora i alle veien. Han ser ungene sine, vet du. Herregud! Du er hjemme nesten deg. Har du sett på maken? Så så jeg på mora, jeg. Det var du flink, Rolf. Ja, det var bare flaks. Det så jeg. Jeg kunne nesten se at mora ropte. Det kom nettopp en regnunge løpende foran bilen her. Rolf greide å stoppe akkurat tidsnok nok til å kjøre over den. Det var på nære nippet. Ja. Det er farlig å kjøre. Det er sauer og jeg holdt på å si geiter. Regn overalt her. Men som den dyktige sjåfør Rolf er, vet du, så unngår han å kjøre på noe, så det blir vel helst ikke noe sånn hverken fåresteik eller noe sånt, geitesteik, eller reinsteik. Det har vi i frysen. Det har vi i frysen, ja. Hvem er som eier alle disse reinene, Rolf? Det er samer. Det er samer, ja. Det har en veldig jobb på oss, og sanke inn alle disse regnene. Vi er jo på så lange avstander. Ja, det er litt av det. Ja, det må være litt av en jobb. Det må være seie, de der samene. Det kan vel gå i timesvis. Uten å bli slitne. Nå kommer vi til Arnøyhamn. Her er det langs etter veien. Ja, nå kan jeg riske litt trafikk hjemme. Ja, det får den, ja. Det er
søndag i dag, søndag formiddag, klokka ikke 9 enda, og det den, så vidt jeg vet, så den 18. juni, 95. Vi følger ikke med datum lenger, vi får det gå nesten rundt disse dager, og vi har vært her oppe nå i, ja, det blir 14 dager til tirsdag. Og torsdag reiser vi hjem. Det blir torsdag den 22. Jeg sitter på mamma. Vi ser gammel og ny bebyggelse. Det mange nye hus. Ser vi foran her? Ja, men vi kjørte forbi. Ja. Det var noe hyppig. Berget her, og den ligger der borte, sier jeg. Vi kjørte nettopp gjennom Mausundtunnelen. Det var en tunnel som går under havflaten her. Og den stakk også dypt ned og veldig nedover. Det kom ned i vannet her. Det var nesten verre enn tunnelen i Oslo. Da er vi oppe på den andre siden da. Vi hadde enda en lang tunnel før vi kom til Mausundtunnelen, den heter Kågen. Den var, hvor lang var den da? 1800 meter, ja. Det stemmer bedre. Trasettsteder her, ja. Og her er det fjell på fjell på fjell. Hvor det snur seg, så er det fjell. Og hvite fjell, snefjell. Det er godt og varmt i dag. Vi har sol, og det er varmt og deilig. Nå skal vi bort og hilse på Birger og Marit. De har en svær gård her borte, med en masse hus. Ja, det er merkelig. For hver sving vi kjører rundt, så kommer det dukker opp nye fjell. Det tar ingen ende. Overalt. Med høye tapper. Det er mye høyere enn det ser ut for på båndet her. Kjører vi forbi hytta nå, da? Nei, nå skal vi motsatt vei. Så nå kommer vi inn på E6. Her har vi skiltene. Nordkjosbotten og Narvik kjører vi mot nå, altså. Trafikk her. Ja, på E6. På E6, ja. Ja, da. Det er jo flott der innover. Ja.
Ja, det var helt sveiblatt. Ja. Det er så blått. Har du sett? Finfin vei her, det finfin asfalt, det nesten, dumper nesten ikke her. Du ser. Ja. Det pent her. Det kiosk som oppover. Ja, det ikke mer enn cirka 3 kilometer på E6, så kommer vi til, på veien til gården til Birger. Ja, det skal være 1 kilometer igjen. Det skal være 1 kilometer igjen nå, ja. Det ligger antagelig inne i dalen der. Til venstre, er det det? Ja. Ja. Jeg tror. Venstre, ja. Kanskje det her? Ja, jeg tror det at det skal... Her, ja. Skal vi se hva som står her, ja? Vi skal ha en gård, en svær gård på venstre. Det er den. Rotsum. Det er den. Er det ikke den, da? Nei. Ja, her har vi. Ja, det må du være. Det er denne her. Da må du være opp her, ja. Der har vi gården der. Da har vi en stor gård. Det skal det være forbi. Det er så halv elve, men det er ikke min tid, da. Det skal være forbi den gården, altså. Nei, det er denne her. Og det er den. Ja. Okay. Ja, det er denne her. Oi. Her er hester og alt. Nei, hva? Skal gå. Ja, vi kjører nå inn på gården. Vi håper det denne gården her. Grått hus som ligger. Skal vi se, vi kjører inn. Det er litt gult dette her. Ja, vi veldig tidlig ute, altså. Ja. Men vi har ikke noe valg heller, da. Nei, da. Vi har ikke noe valg. Vi har ikke stått opp enda, jeg. Ja, dette er nok litt en gård. Nei, men da. Dette er altså... Se her! Dette er altså gården til Birger, og det her Marit har flytt hit, så vi skal da komme her til den store gården der borte vel, til lunsj, og vi skal da bedre middag her. Der står bilen til Birger, den Mercedesen. Jaha. Ja, men da, den bodde i et grått hus. Det har kanskje vært feil, det er jo der borte det. Det er et grått hus. Hæ? Jeg tror det er det der, ja. Nei, det er ikke det. Det er kanskje lenger bortover her. Det er så svært dette her at... Nei, der. Ja, ja, det må jo være her i hvert fall. Han har vel mer, sånn? Ja, det er den. Ja, det er den, ja. Ja, da. Grått er brun ut. Det må være det brune huset. Ja, det er det brune. Det er grått. Grått. Grått? Det er der borte. Ja. Det var der. Her er det. Åh, her var det flere biler. Her var det hjemme. De leier kanskje. Oi, sånn, se her da. Her er det hester og ditt har vært her, ja. Bikker og... Jeg vet ikke hva som biler. Nei, det er rart at det kan være litt sårt, for det er jo deilig at hun har fått hus. Ja, visst. Ja, Ruth Eilig, ja. Ja. Det var lite penger. Du har ikke penger, da. Nei. Er det det grå huset der? Ja. Det lille huset der, vil ikke si at han bor i et så lite hus. Så er det 4 unger. Er det der han bor? Ja, de gule der, ja. Åja, han bor der, ja. Det er Marit som bor her nede. Antagelig. Det der nå, det var det jammen artig, da. Hei! Har du sett noe så nydelig? Nå, men det er Birgitte Maria her som står med en liten kattunge som er så nydelig. Det er ikke mora der? Nei. To katter. Ja, og se på den. Nå, men. Nei og nei. Hvem er det som kommer her oppe? Det kommer enda en katte. Nei, men her kommer enda en katte. Nei, men det er broren til den lille. Det er halv 10, vet du, Eilish.
Middag behövde vi ikke, altså. Jo, middag skal vi ha, vet du. Nei, da. Nei, ja, nei, ja, nei, ja. Det er Silje som sitter med bitte små kattunger på fanget her. De er så pene, de har nettopp fått øynene. Ja, her har vi morra til disse små kattungene her. Rike dere er. Det er hun også prøvd å ta deg god. Rike er ikke. Nei, det er bare for kattungene. Der får vi en trønner. Hva heter den våven? Hva heter den? Ah, John Ugla. Silje. Silje? Ja, men du, det er ulvehunder her nede. Du må se på dem. De er ribbige. Hva var navnet, sa du, Silje? Ja, det er fordi de tar katter, for de er vant til den der trekkene på vidda. Oi, ja. Ja. Men da får de jo bare for de grannene. Du, hva er det våven hette, sa du, Silje? Hva var det våven hette? Uljar. Uljar? Etterpå vil jeg sette de andre. Får ikke de gå ut? Ja, se det. Det er litt særlig enn og sånn. De kan ta selv og litt av hvert. Ja, du ser, nå er vi hos Marit. Og her dekker hun et bord til lunsj til oss. Skal bli koselig det. Ja, her har vi da utsikten fra annen etasje i huset til Marit. Det er storslått utsikt. Det er en veldig vegetasjon oppover det hele tatt utenfor her, hele veien. Ja, han er på Ørøya. Jeg og Erlend. Det er Birger. Birger Rund. Hei, hei! Hei! Hvor ble det han da? Alle årene. Borte ble han. Men kampen, det er ikke langt fra oss. Det er ganske like. Ja. Ja, kampen blir jo liksom på den Det er ikke annet. Siden området der, jo en veldig koselig sted. Ja, det var hyggelig der. Det hjemmet som jeg har hatt litt å gjøre. Ja. Og så var ingen av de jeg kjente på jobb lørdag og søndag, vet du. Og har du hatt et hjem der? Altså, ikke med psykisk råd. Jo, det er det største, det er hovedkontoret til Lukas Stiklesen. Er det de? Ja, og når mange var døde da, så ble det 10 år på meg, så ble jeg. Ja, akkurat, ja. Da var jeg der nede ganske mye. Det var det største sted, og der det var mest behov. Ja. Her ser vi bildet av gården til Birger. Vi har nettopp vært oppe og spist lunsj, og vi fikk mye god mat, og nå skal vi gå opp på selve gården. Der er det alle slags dyr, og vi har nettopp hilst på herr og fru Olsen. Det er en kanin og en høne som bor sammen. Her får jeg zoome inn. Her går det foran her. Alle er på vei til gården. Ja, vi er nå på den gamle E6. Den veien, den er rettet ut, så den går nå utenom gården. Men denne veien her, gamle E6, den ligger jo da like ved siden av den store gården til Birger. Ja, her har vi begynnelsene. Her kommer Birger og Svein. Det er Svein, det er jo mann til Marit. Jeg får gå videre, jeg ser om jeg kan få se noe mer her. Ja. Han har kjøpt hønene selv og betalt dem. Nå er vi inne og snakker med hønene her da. Og Kristoffer, han sanker egg, det er hans høner. Har du plukket før i dag, Kristoffer? Nei. Sånn, ja. Vi må få noen mer høner her. Det er mange. Ja, Kristoffer har nettopp plukket sammen egg her. Du, for sånn ting. Var det ikke sånn du hadde den da? Nei, han hadde den sånn der. Sånn der. Hva er forskjellen på det da?
ser du der? Er det en ukebanger? Nei. Han skal gå ut i Lønsegård der. Vi har ikke fått opp Lønsegård, nei. Nei, Kristoffer. Ja. Den er så snodig som den høna, altså den kaninen. Mm. Herre og fru Olsen, ja. Ja, det var plutselig. Ja, her borte har vi maskinparken. Det er utrolig hva som er på denne gården. Nå er vi nettopp inne på snekkerverste. Med maskiner, snekkermaskiner og alt. Og nå går vi videre. Vi skal bort og se på noe. Ja, hva var det? Nei, vi får se da vi kommer dit. Så nå er jeg på vei. Jeg vet ikke hva det er. Nei, du må ikke være slem mot kuene. Det er kalver. Er det kalver? Ah. Ja, visst, ja. Ja. Jeg ser ikke forskjell på kuer og kalver, jeg skjønner det. Sånn, ja. Det er fint. Nei da, det er du ikke det. Ja du, det er jammen sant. Ja, her står de da. På gården til Birger og Svein. Nå snakker de rart. Jeg har vel aldri drømt om å komme opp hit og besøke dem. Og sånn ser det gården ut utover da. Barna blir utover. Helt fantastisk beliggenhet. Ja. Ja, nå sitter vi inne på kontoret og residensen til Birger da. Det er veldig, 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 veldig fint og koselig her. Han Rolf sitter her og da har vi Marit her i nærheten. Der har vi Marit. Og så her ser du en flott, flott stue. Ja, vi kaller den for stue, vel, gjør vi ikke det? Ja. Vi kan ikke unngå også prøve å få med oss litt av det som er her. Det er jo så nydelig at... Det er så nydelig. Og her sitter sjefen. Her har vi en Birger. Han har, vi så nettopp... Han har mottatt kongens fortjenestmedalje i gull. Det så vi nettopp, den fikk han personlegen av kongen. Hva er det kalt i den fjorden der? Lyngenfjorden. Lyngenfjord, ja. Vi har her utsikt utover Lyngenfjord. Dette er utsikten fra vinduet hos Birgerud. En flott utsikt. Og her har vi da, hvis vi ser på den andre siden, så har han da midnattssolen inn her på natterstid ved 12:01 da.
ikke det sant det, Birger? Jo. Ja. Så er det Uløya der, og den tar sola vekk i ni-tiden om kvelden. Jaha. Ja, visst ja. Den skygger altså. For... Ja. Ja, så da blir det en skygge over. Jaha. Og da sier Birger at da blir det nok så fort kaldt når sola går ned bak det fjellet der borte. Ja. Da tar vi kaffekoppen med oss inn igjen. Da tar vi kaffe. Nei, det jeg er så glad for jeg kom hit, altså, sagt. Ja, nå, etter lunsjen sitter jeg her og spiser appelsiner inne hos Birger. Og denne utsikten her, den så vi nettopp. Men vi måtte bare fortelle at vi sitter nå her. Han Rolf er selvfølgelig, det er han som er sjåføren. Han synes det er moro, han også. En opplevelse å være her. Ja, det er en opplevelse. Ja, det er svære områder her. Det er en svær gård etter her, rett og slett. Nå skal vi inn og, se på et verste her. Det ligger nemlig her inne. Skal vi se der inne da. Nå, hvor flink du er. Du, jeg glemte navnet ditt, jeg. Birgitte Maria. En gang til. Birgitte Marie var det, ja. Sånn er det, jeg glemte så fort jeg. Får jeg se på deg, ja. Sånn, ja. Ja, vi er nå inne på sølvsmedverkstedet til Svein og Marit. Og her er det sølvsmykker på alle kanter. Her er maskiner, forstørrelsesglass til gravering. Her er det... Virkelig artig. Mange, masse pene, nydelige smykker. Du kan vel ikke få det... Nå skal jeg se om jeg kan få det nærmere her. Her kan vi i hvert fall se noe. Kan, ja. Ja. Ja, ja, her tilbys smykker, sølvsmykker, og er det et bud på 2000 her? Jeg vet ikke om det er noen som slår høyere på her. Det er smykker hvor jeg snur meg her. Maskiner, fine, fine maskiner. Her har vi en graveringsmaskin. Her er arbeidsbordet til Marit, hvor jeg kan forstå. Her ser vi mesteren sitte med sitt fine smykkearbeide. Det er Svein. Åse fikk nå et nydelig smykke som Svein satt akkurat nå og gjorde ferdig. Og nå får jeg det på jakkekraven sin. Jeg sier at det er vanskelig å by noen ting, for jeg vet jo ikke, aner jo ikke noen slags pris på dette her. Og dessuten så måtte det være ganske rik, tenker jeg, for å kjøpe det. Tror du ikke det, Birger? Nei, jeg tror butikkprisen kan ligge på en sånn 400-500 kroner eller sånt. Å, jaså? Ja, visst, ja. Det er ikke noe, og det er butikkpris. Det er butikkpris, ja. Og da verste prisen er billigere, vet du. Ja, visst, ja. Ja. Og hvis da skulle du kunne by 200 kroner, er det å fallby, eller? Ja, kanskje i laveste laget. Kanskje i laveste laget, ja, visst. Men fikk det gratis, er en gave, vet du, og da verdsetter man det nei, som man vil. Akkurat, ja. Det var pent sagt. Ja. Ja, dere er så pene. Ja, så pene. Her har vi bedre Birger i siden av deg. Ja. Er du ferdig? Ja, nå skal jeg få det på nært hold. Nå kommer jeg med smykke. Sånn, ja. Og der kan du se, det var pent. Her er fjøset. Nå skal vi gå inn der, og så skal vi hilse på kuene. Det skal bli morsomt, det. Marte og Emilie. Da dere får se kuer, da vi har sett så mange andre dyr. Nå skal dere få se på kuene. Ja, men... Ja, men fola... Nei, fola, dette er jo kuer, det er ikke hester, det her. Nei, det er
Er ikke dette her, Silje, er ikke dette her hester da? Nei. Er det kuer? Nei, okser er det. Det er ikke hester. Nei, men så fin du var. Ja, så fin du var, vet du, ja. Ja, den var fin, den mer raut. Ja, da vet du. Her var det mange, det er massevis av kuer og okser her. Okser, bare okser. Ja. Ja. Okser? Ja, bare ja. Okser, ingen kuer. Det er bare okser her. Svære blir okser. Det er så okser, fordi det er vært ja. Noen som er like høy som den der til vanlig. Ja, ja, vel. Ikke sånn jokser ja. Sånn som han. Nei. Ja, Silve forteller her, vet du, om oksene. Det er, hvem er som er størst her? Jeg tror det er den der. Og det er den største, ja. Ja, visst, ja. Ja, ja, du. Hvis jeg hadde gått ned til det. Ja, hun Silve forteller om dyret her, skjønner du. Ja. Hun er så flink, så. Hvor viser du løser noen ganger? Alt til løper. Ja, vel. Ja. Hvis det ikke er for mørkt her nå, så ser vi små kalver. At du er så nydelige. Bittesmå kalver. Ja. Vi skal se. Nå må du sitte og stille med kua si, vet du. Nei og nei. Stor ku er det. Så ja, det er en masse kuer her. Og Silje har skrivet nå å stille med kua si. Dette er noe for unger, det. Stille med dyr, da. Store dyr. Gjøye meg. Nå skal jeg se, det var kua til Silje reiste seg opp nå. Det var kolossalt stor. Det var så vidt en greide å komme seg opp. Mø, her i et kjør her. Mø, mø. Ja, ja, vi må gjøre her. Ja. Ja. Ja, vi sitter nå i bilen til Mersen til Birger, og skal vi lytte oss og kjøre litt og titte oss litt rundt. Vi skal først kjøre ned til Marit. Du er like nedi her. Det var der vi begynte. Vi har jo vært på bondegården, og vi har sett kuer og hester og kaniner og... Ja, nei, det var her nede det. Men det ekte par Olsen var jo veldig morsomt da, herr og fru Olsen. Ja. Ja, den kom vi ned til nå, det kan hende vi kan få tatt et lite bilde av den. Vi får nå se da, om de lar seg fotografere. Der har vi huset her. Ja. Der ligger vi på E6, ja. Det er jo E6 det her i. Ja, den gamle. Den gamle E6-en, ja. Og Birger sitter ved ratt, og skal vi da pusle litt rundt her og titte på naturen her. Vi kjører inn på en smalere vei som ikke er asfalt. Ja. Og hvor vi kommer, det får Birger fortelle. Du vet det. Ja, nå kommer vi innover den dyrka marka på Rådsen gård nå. Åh, verden. Og dette er da veien som vi kjører på. Det er den vi kjører grøden på. Åh. Som er bygd langs elva her. Ja. I nedrennen av jordet. Åh. Jammel litt en eiendom. Ja. Så er det jorder. 396 dekar. 396 dekar? Ja. Det dekar? Det måles opp på jordstyret, det vet du. Så. Aha. Ja. Så der får jeg beskjed om stort her. Ja, visst, ja. Det er nydelig her. Det går en liten bekk, eller en liten elv, hva vi skal si, ved siden av her. Det er jo idyllisk. Svinger vi til venstre. Denne veien er bygd i min tid, den. Og den er det, ja. Ja, bygd av Rådsen gård, den. Ja, som jeg sier ja. Det. Ja. Oi, oi. Rådsen, det er jo, som dere sikkert har forstått, det er den eiendommen
som Birger eier her, og den veien her, sier han, den er bygd av Rådsund, altså av Birgers folk da, på gården. Ja. Får lov å gå der. Ja, da sauer her og ja. Ute og har det godt på marka. Jeg har ikke lagt igjen. Ja. Ordentlig. Nei. Og gjære tvert over når elva blir så lite som nå, så går de over. Å, gjør det, ja. Ja. Ai, ai, ja. Er det koselig med den elva der? Ja. Ai, ai, ai. Det er småøret i nå, ja. Herlig. En natt jeg hadde unger, hadde besøk, og de hadde barn. Ja. Så gikk vi med snøre og mark og sånn. Ja. Og fisket vi en 20-30 småøretter. Nei. Som vi stekte om natta. Ai, ai, ai. Har du hørt? Ja, ja, ja. Her ser vi snefjellet, toppene stikker opp foran oss her da. Ja. Du kan kjøre et godt stykke nå, kan du ikke det? Ja, dette er altså et nydyrket jord da, som ble rødda i fjor. Ja. Og det er jammen ikke lite, det gjorde det heller, nei. Oppover i skauen her har Marit vært på å plante av skogen. Kom ut ved gården. Ja. Er det så stort? Det ligger noen kuer borte her, men jeg fikk dem ikke med meg. Men vi har jo sett kuer på fjøset, så det får jo bare stå til. Det er rett opp der, rett opp. Der. Oppi der. Jaha, jeg tar med bildet av dem da. Så, de er her. Ja, nå kjører vi tilbake igjen, og her kan du se, samme hvor vi kjører den her, så har vi noen snefjell. Vi støter på snefjell, samme hvor vi svinger. Ja. Og fjellet foran der nå er ei øy. Det er ei øy. Uløy. Uløy? Ja. Jaha. Uløya. Ja. Og den er 1260 meter høy. Oi. 1260 meter høy? Ja. Jaha. Det var rart jeg klarte å oppfatte det. Ja. Huset, ja, men sett fra den andre kanten her har vi huset, hvor Marit bor. Vi mål på nedsiden av veien her også. Ja. Det er ganske stor jorde, det. Ja. Jeg klipper deg her. Hmm. Så kan vi like opp, sitte og trille litt vi opp for... Ja! Ja, nå kom vi inn på E6. Nå kjører vi litt oppover. Nei, det var batteri ute, Rolf. Ja, nå har vi vært hos Birger. Vi tar tur tilbake til den. Vi er tilbake til Rås og Rødala. Vi kjører denne fergen over til... Ja, det er andre. Jeg husker ikke andre som er med. Vi kommer fra Skjervøy, og så skal vi da over igjen tilbake igjen. Ja, nå spiller jeg ned, ja. Ja, her sitter da fatter og spiser fisk klokka 12 på formiddagen. Det er fisk som vi fisket i natt. I midnatt, sol og havblikk. Vi spiste fisk i natt, ja, ved 3:30-4 tiden. Og det er så godt her. Og nå snart så venter vi Ruth Eili med familie. Ja, kom her nordover, så skal de få god fisk. Dette er helt nydelig. Dette her drar ut og fisker midt på natt, og 2-3-4 tida må ut kongerille med masse fisk.
Her har vi den. Og der bodde vi da frem til, ungdomsskolen. Helene, mor. Eili, Francesca. Hei, hei. Men det her er ditt barn. Det er også... Det er også... Helene, jeg har snakket med deg før. Jo, det er helt sikkert. Ja, snakket med deg og pappa og alle sammen. I fjor så var vi kor. Og så hadde de sånn, de hadde framvisning av keiserens nye klær. Og du da? Og hun hadde rånd og sang sol og ja, visst. Ja. Synge. Syng en sang da. Nei da. Ja, vi venter litt. Ja. Ja. Og så flink. Det er Helene. Ja, stor jentebiss nå, vet du. Ja. Hva? Du, Helene, er ikke du glad i meg? Helene? Helene, er ikke du glad i meg, kanskje? Mm. Du, nå kan dere... Det er det. Ja. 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 Med lys. Ja. Sånn med lys. Ja. Med lys. Ja. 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 Vil du ikke? Nei. Jo da. Kom her, Lena. Ja, Torleif. Du, Torleif, for vi skal ut og slåss, vi. Ja. Ja, vi skal ut og slåss, så får jeg pengene dine hvis jeg vinner. Ja. Og så får du pengene dine hvis du vinner. Ja. Er det ikke sånn, da? Ja. Ja, fint er alt i orden. Ja. Hvis jeg vinner, så får jeg noen av dine. Nei, det er dine penger vi skal slåss om. Nei. Ja. Det er dine. Ja. Jo, det skal bli litt av en kamp. Ja. Det skal bli. Vi går som en tulling, Helene. Hei. Hei. Sånn. Eli Francesca. Det er for å se på deg. Også du, Helene. Ja. Fjernsynet. Jo. Vi må se på det store fjernsynet snart. Ja. Men skal vi slåss først, eller skal vi slåss etterpå? Etterpå! Ja, slåss etterpå da. Ja, da skal vi slåss om pengene dine. Og så skal jeg slåss om dine, du slåss om mine. Ja, det gjør vi. Slåss du om mine penger, og slåss jeg om dine penger. Ja, det gjør vi. Ja. Ja. Hvis jeg vil, så får jeg dem. Ja. Ja. Din er så sur, han bare griner. Min baby sier ikke noe. Nei. Bare griner. Åh, nei, det er ikke det. Det er Espen, ja. Jeg har vinduet mot havet. Jeg må ta det dobbelt så mye, men det står jeg ikke. Skal vi slåss nå, eller ikke? Ja, vi skal slåss. Ja. Men da må en ta filme mens vi slåss. Ja, så må vi må ha en dommer. Ja, det kan Lars være. Ja, Lars skal være dommer. Ja. Jeg kommer til å slå. Og Helene, kan ikke Helene være dommer? Ja? Nei. Kan du ikke? Hun kan trykke når det er nei. Ja, men, nei, vi skal slå. Nei, men jeg liker ikke å se blod der heller, altså. Du vet ikke det. Du, jeg er litt redd, Torleif. Jeg er litt redd deg, altså. Skal jeg og du slåss, Helene? Nei. Jeg er faktisk begynner å bli redd, det, altså. Og for å si, hvordan sko har du? Å, så bra, Torleif. Ja, kom igjen. Torleif, som er Helene, slutter jo i oktober.
Han der. Kan dere ta oss og finne fram skoene? Men takk for å filme. Nå må dere gi dere. Hva er det? I dag er det den 26. juni. Det er mandag, altså det er dagen før hjemreise. Nå har vi hatt fint vær hele tida. Vi har nesten ikke hatt regnvær og styggvær. I dag er det, altså den 26. så er det litt styggvær. Vi ser sjøen her ute. Og der blåser da en del. Og så begynte det å blunke. Ja, da er det batteri ute. Vi skal da ha buss i morgen tidlig fra Årviksand og til Tromsø, ja, til båten da, som går fra Arnehavn, og så skal vi da ha båten til Tromsø. Hvor vi skal ta fly hjem. Han får noe. Buss? Hva skal vi? Ja, jeg har en rettelse. Jeg må vel komme med det med en gang, for vi skal selvfølgelig kjøre med bil til vi kommer til ferja. Og da får vi, ja, hurtigbåten til Tromsø. Det tar cirka 2 timer før det er i Tromsø. Og dette er da utsikten fra, nettopp fra stua hos Eva og Rolf. Vi har til og med flaggstang her, men flagget er ikke oppe i dag. For det er ikke bursdagen til noen av oss. Herifra så vi til vannet. Ja. Der er det åpent. Ja, de er sikkert lei dem for at de skal reise i dag. Er det ikke det de på nummer 1? Ja, jeg kan tenke meg det. Ja. Jeg er på nummer 3, jeg er også litt lei meg for dette her. Men hva skal vi gjøre der? Det sa jeg at jeg ville være i. Da skal vi se det da. Ja. Kan vi ta med laksebordet? Laksebordet, ja. Ja. Ja da. Vi har Fugløya like ut her, men som du ser så er det, så er det ikke mye synlig i dag. Den er, det er cirka en mil over til Fugløya. Den virker som den ligger mye nærmere, men det er tross alt et stykke hvis den skulle begynne å svømme. Ja, det var fint. Nå er Pjusken. Hei, Pjusken, da, vet du. Han har vært en nydelig unge. Ja. Han lurer på hans. Ja. Det er Pjusken. Ja, og så. Der har vi Rusken. Rusken og Pjusken. Det blir noe for evig av Martin, vet du. Hva ser du oppå vel? Sånn, ja. Var det hyggelig? Her er Rusken og Pjusken. Her har vi... Her har vi Rusken og Pjusken. Ja. Det er en svær, flott salong. Hva ser du?
Flott hippa oppi. Det er kosekatter. Det er kosekatter det her jo. Den er fisken på nært hold, helt innpå, vet du. Hei, se å få opp øya dine. Tanja! Tanja! Båtreise på 2 timer. Og fint vær. Det er litt kaldt i skyggen. Her kommer da folka våre. Ja. Her har vi da Saksthuset, og vi skal nå siden ta en buss herfra som går til flyplassen på Tromsø. En glimt fra Sjøgata. Der står vi nå på Torvet i Tromsø. Der har vi da katedralen her. Så har vi Tromsøbrua. Her har vi bonus. Og her oppe sitter Rolf nå og drikker kaffe oppe i andre der. Vi da videre rundt her. Her har vi folkelivet. Her er vi da torget. Tromsø torv, er det det heter. Her har vi da statuen her. Ja. Og der har jeg mor. Nå har jeg vært ute og ute og handla, tenker jeg. Det ser jeg hva jeg har fått kjøpt, da. Det har vi fått kjøpt. Er det fra Dagla? Ja. Ja, jeg vil hilse. Hva har de kjøpt i dag? Jeg har kjøpt noe til meg selv. Jaha. Ja. Ja vel, ja. Ja, ikke til meg, da. Minner fra... Fra? De er så søte, vet du. Jaha. Det her, sukkerkopp. Sukkerkopp? Ja. Ja, her er det 2 kjente som går på brygga like ved Tromsø torv. Her er vi havna ut her. Så. Ja. Ja, her har vi Rolf og mora. Ja, så står de her igjen da, på reisefot, sydover. Det er fine, 3 fine uker her. Det er 1,5 timer igjen. Skal vi gå opp og ta oss en kopp kaffe nå og slappe av litt også. Begynne å rusle bortover. Skal få dem opp igjen til høsten. Ja, det blir helt... Jeg må ikke se på underlappen her nå. Det er gjerrig. Det går ikke av. Ja, hvilken dato sa du det var med meg? 50. Ja.
Hva det du driver med? Nå du omsorgsmedarbeider. Ja. Her det en som har problemer, eller han ikke... Du, han ikke full. Vel, det søndag den 5. juni 1999. Og vi skal liksom da en tur ned til Gamlebyen, der vi nå på Bispegården. Men så kommer vi over en som ikke har sovet rusen av seg enda. Vent, jeg kan ikke gå hen til en bort. Åh, her det en som har problemer. Ja, mor. Lerer vi. Og der står Berit da borti der sånn, og venter på kulturfølge. Ja, det vel første gang at du har noen kontakt med noe finkultur, mor? Ja, det er det. Det er det? Ja. Du har jo stort sett bare interessert deg for materialisme og ja, mye vin og mye sang. Ingen kommentar. Ingen kommentar. Så nå skal vi da ned og se på Sankt Halvard-kirken da. Det er så pen. Det er på Gamlebyen da. I Gamlebyen, ja, går nedover mot... Men her ser vi altså at det pysset opp så fint i pastellfarver nedover her, vet. Ja. Og så går vi inn her da i... på kirkegården, den gamle kirkegården her på Gamlebyen. Ja, Berit. Det vel ikke alt det her, jeg synes originalt. Stein originalt. Ja. Du kunne mure den gangen da. Du kunne mure, ja. Å, ja, verden. Det drakk så mye murer at... Berit, være guide, vet du. Ja, du får være guide, Berit. Du får guide deg. Ja. Det er dette til beskyttet. Nei, de beskytter. De har lagt på det, vet du. For at det skal ikke se for vittere. Hva? Det er mulig at de har gjort det, ja. Ja. Ja, men de hadde jo ikke... Jeg fant ikke det. Ja, det er fint. Her starter det altså en vann rundt klokka ett. Så hvis vi er her klokka ett, så det er jo ikke så lenge til, så kan vi være med på omvisning. Ja. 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 Det har jo ting for da mye. Det er skam å spørre noen om det, vet du. Det er ikke så lenge siden. Du har vært her. Kongsgården. Og så få se alt der nede. Ja. Det er veldig, det er ganske stort. Ja. Skal vi gå for oss selv, skal vi begynne? Ja, det er jo det dere må bestemme. Men behøver jeg bli med den fristen? Ja. Her går Åse og Åge og Berit og titter på disse platene på bakken her. Og dette her er jo da selve koret i Sankt Halvard-kirken. Ja, det er jo helt døde i hønene, ja. Det er jo en bilkvitt. Og det er fra Korintherbrevet. Ja, det kan jeg. De gamle kirkemurene som gikk her. Og her ser vi altså plakaten her nede som forteller om Sankt Halvard-kirken. Se på Drammensfjorden, du. Det har skjedd mye der. Ja, det har skjedd mye der. Men, ja. Det vil du ikke tro. Det tror du ikke på, mamma. Jeg tror det kan skje, det tror jeg, men... Ikke tro på alt du hører, mamma. Ja, hva er det? Altså, det er jo... Når vi kommer til Valgen, så må vi gå bort til stedet der, for det er havet foran... Berit er en god guide, hun. Å, kjære venner, ja. Ja. Så jeg føler ikke Berit hadde vært hus her, altså, så de har laget noen sånne demonstrasjoner her. Jeg viser hvordan husene lå. Så nå er vi på baksiden av Oslogata, altså. Dette er et liten oase, faktisk. Med grønne områder og barnehaver og opppussede gamle bygårder. Utrolig å se det, altså.
Utrolig, hva? Jeg synes det var så moro. Tripp, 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 tripp. Utrolig. Ja, visst, ja. Det borde gå bort Karina, ja. Det ruiner til Clemenskirken. Men i all verden. Sett maten. Der lå Clemenskirken. Der lå Clemenskirken. Første. Hva du sa, Birgit? Det står her at den eldste Clemenskirken lå ikke helt øst-vest, sånn som var vanlig. Nei, og det har vi da funnet også ved de der gravene de fant. Men du, der da, det er jo ruiner der også. Ja, men det er ruinerne til Clemenskirken. Ja, det er Clemenskirken. Ja, det er ruinerne til den kirken der, som vi ser bilder her. Det er det vi skal ut til. Ja, interessant. Interessant. Det er det. Ja. Det er jo ganske bedre. Et stort hus som ligger der, vet du hva? Det er fredet. Er det fredet? Ja. Det var jo en veldig kjent familie. Du kan jo se, de har, for at det skal bli likt utenifra, så har de blendet av seg. Det er altså Saksegården som ligger her, som er fredet. Oppført 1800 delvis på kjeller fra middelalder. Del av større løkkeanlegg. Aldri i mitt liv. Aldri vært her. Enda siden vi har bodd her nede i 50 år på denne delen av byen. Og her kommer vi, også her går vi faktisk over en gangbro her sånn. Og jernbanen går under. Og her har vi nye... Nye deler av Middelaldermuseet. Men her har de jo rett og slett bygd, jernbanen har bygd midt inn i ruinene. Ser du det? Ja. Men hva er dette vært da? Vi står der borte, her du skal få det for noe alt sammen. Men dette er jo vikingeskipene nå, de som står på bygdø. Ja. Noen av de som styrer meg, men det skal være sånn skikkelig middelaldermuseet. Ja. Hvordan de mener han har sett ut. Ja. Det er ikke noe tro, altså. Hva? Ja, men de hadde jo ikke stiger. De lagde stilaser, vet du. De lagde jo stilaser. Ja. Ja, det er du ute på den så dessverre kirken i Italia, hvordan de kom til tops. Ja, ja, det er ufattelig, vet du. Og kongsgården, ja. Akershus, du. Ja. Festning. Ja. De Akershus festning, ja. Akkurat, ja. Ja. En veldig historisk grunn her, Gitt. Den raden med sted. Hva sa du, Birgit? Altså, hovedinngangen er på nedsiden, så hvis du står der og så får se opp, så får du ikke plass være ned. Ja, men de menneskene som har løftet disse stemmene. Tenk på det. Det var ikke snakk om... Tenk på det, du. Nei, det var det ikke, altså. De brukte vel trellkvinner? Ja, det var det. Ringen. Så høyt gikk vannet. Så høyt gikk sjøen. Da kan du tenke deg hvor praktfull denne kirken lå til, altså, kongsgården. Ligger rett ved siden av der oppe i 50 år. Ja, de er noen antikulturelle bavianer. Ja, særlig du da. Se bare blokker. Ja. Men når jeg var ute i utlandet, da så jeg meg veldig godt da. Ja. Med gamle steder. Ja, men du er et kulturmenneske, du må med. Ja, visst. Absolutt. Hvis jeg hadde... Det er originalt, ja. Det er ikke her, det er gravlet mye av det. Det har jo vært dekka, så de har jo funnet det. Nei, ikke. Ja, det var jo rundt 1970 at det ble gravet ut. Når vi skal gå inn igjen, for å komme inn i neste her og igjen, og det står ikke noe overskilting. Jo, men hvis du ser på de der, så disse står der jo, hvor vi skal gå. Det står jo et sånt lite kart på å hende alt sammen her, på alle de der tavlene. Ja, det gjør det. Så vi gjør det. Det ligger Harald Harald eller Ormen da. Det er jo det som skjer. Akkurat. Ja, det må jo være, for det er så vondt at... Ja.
Kan du få det på begge sider? Kan du få det på den siden? Nå kommer du på... For et slit man har på det. Åh, snart. Hva? Håkon er 50. Død. 13. Mai 1319. Gravlagt her. Han ligger her? Ja, Håkon er 50. Ja, men kjære vene. Pussy. Mm. Og det viser hvor det var søyler inni kirka. Godt. Det der hvor det var søyler, ja. Tenk at vi aldri har vært her og sett dette. Bevaringsverdig vei eller noe. Og plutselig så går vi forbi en bygning som har vært vakker en gang, nydelig, men ser ikke ut, altså. Se, se her, jeg. Og det brent her, og det så forferdelig, men denne her må jo settes i stand. Typisk Oslo kommune. Baker. Se her, du har det brent. Og denne bygningen her, det Clemensallmenningen. Vi altså i Gamlebyen i Oslo. I området vi aldri tidligere har sett. Merkelig, du. Se her, vi altså i bakårene her i Gamlebyen. Veldig vakkert, altså. Ja, se her har vi en gård som nå fikk et oppussing, ja, og den er ferdig pusset opp. Veldig flott, altså. Med en nydelig balkong. Her ser vi ladegården, ja. Hva er det? Se, her har de begynt å lage et parkanlegg her. Og dette her er det middelalderdans, dette her. Bagen til den gamle haven, sånn som det var opprinnelig. Så er det den gamle haven? Vi skal gjøre det tilbake til den gamle haven, sånn som det var opprinnelig. Hvor da? Barokkhavet, heter det. En barokkhavet, altså. Det er jo ladegården, ikke sant? Hva er de holder på med? Du, er de gale? Det er veldig trafikk. Ja. Du sier det her brakk gaffelen. Og jeg gikk typisk kråke mange, mange ganger ned med svære lastbiler. Kjørte forbi meg. Ja, det gikk bra. Subba ansiktet mitt her. Og du hørte på maten. Akkurat her gikk jeg på... Hva gjorde du med sykkelen da? Det var bare den bare filler. Den brakk, vet du. Vaffelen brakk. Det var ikke nye. Det var dramatisk, hva? Ja. Hagen åpnes lørdag 12. juni klokken 12. Barokkhaven blir en tilnærmet nøyaktig gjenskapning av den gamle hagen. Yes. Hagen får tilbake det gamle sentralmotiv. I form av et enkelt springvann midt i hovedaksen. Dette er bygget miljøbøy i gamle Oslo, vet du. Det var jo det her Per Gregor som var sjef. Han var sjef for det der prosjektet. Ja, det er det. Palé, det. Er den der? Hvordan klosteret så ut i forhold til de ruinene vi ser i dag. Ja. Ikke sant? Ja. Vet du, vi går jo der jo opp den trappa som er der. Ja. Og den er jo omtrent der. Det må det vel bli i forhold til tegningen. Ja, det må det bli. Ja, visst. Inn der. Og så ser du, de har skissert hvordan det har sett ut. Ja, nettopp. Ikke sant? Ser du det? Mm-hmm.